et lurt smil på lager, nyklippt og nybarbert. Petter Northug gleder seg til Tour de Ski og julegaven han fikk av det svenske folket, som kåret Northug til Sveriges heteste idrettsutøver i 2011. Starten så trodde jeg var kødd, men skjønte jo etter hvert at det var et litt spesielt pris, men det var artig å få den. Men den henger jo høyt, den. Verdens beste skiløper har ladet batteriene på hjemmebane, og sakte, men sikkert levd seg inn i Tour de Ski-bobla. Ja, veldig fokusert på det som skal skje de neste dagene. Det har vært det hele jula, egentlig, så, og i store deler i høst. Man merker at det er høydepunktet som kommer nå. Den svenske fotballspilleren Zlatan Ibrahimovic har vunnet utallige priser i hjemlandet. Denne gang ble han slått av en skiløper fra Norge, og selv Northug er overrasket. Nei, det hvordan de har fått det, det har ikke jeg peiling på. Og hva er premien som Sveriges heteste idrettsutøver? Nei, det har ikke jeg, sett det til ennå. Det var en kaktus sikkert. Men om to dager starter Northug jakten på 1 million kroner til vinneren av Tour de Ski.